Hei, nå skal vi snakke om andre futurum. Andre futurum er kanskje en verbtid som er litt mer spesiell og vanskelig enn man skulle tro, fordi når man hører andre futurum, så tenker man, å ja, framtid. Men det er ikke helt så enkelt. Det er litt mer å si om denne tiden. Andre futurum i det nye systemet så kalles denne preteritum futurum perfectum. Det synes jeg er litt langt, så jeg liker best å si andre futurum. Punkt 1. Vi kan bruke andre futurum om en handling som vil bli avsluttet en gang i framtiden, før en annen handling starter. Se på eksempelet. Jeg skal ha snakket med henne. Skal ha snakket, det er andre futurum. Kan du se? Skal, da har vi hjelpeverbet i presens, og så har vi ha i infinitiv, og snakket, det er jo perfektum partisipp. Skal ha snakket, kan ha kommet, bør ha sagt. Det er andre futurum. Altså brukes om en handling som vil bli avsluttet en gang i framtiden før en annen handling. Jeg skal ha snakket med henne om dette før hun flytter til Bergen. Eller han skal ha gjort leksene sine før han legger seg i kveld. Så det er om en handling i framtiden, men fokuset ligger på at denne handlingen skal være avsluttet før en annen handling. Hvis vi sammenligner med jeg skal snakke, da har vi en helt åpen futurum. Jeg skal snakke, det må ikke være ferdig før noe annet i framtiden. Vi har ingen tidsfrist, men det har vi i andre futurum. Og nummer 2, den er ganske lik. Forskjellen her er at man har et tidspunkt i setningen. Så vi kan bruke andre futurum om en handling i framtiden som vil bli avsluttet innen et gitt tidspunkt. Dere må ha avsluttet eksamen innen klokka 2. Klokka 2, her har vi tidspunktet. Ferdig før et tidspunkt. Jeg må ha kjøpt billettene innen klokka 12 i natt. Altså, det må være ferdig før et tidspunkt. Og det er jo forskjellig fra jeg må kjøpe billettene. Fordi da har vi ikke fokus på at man må gjøre det på et bestemt tidspunkt. Jeg vil ha sendt ut brevene før 1. april. Vi har et tidspunkt. Så punkt 1 og 2 handler altså om futurum, om framtid, om noe som skal være slutt en gang, enten før en annen handling starter, eller før et tidspunkt. Og nummer 1 og 2 er helt forskjellige fra punkt 3. Og nå skal du ikke tenke futurum. Punkt 3 har ingenting å gjøre med futurum. Det har å gjøre med at vi ikke vet om det har skjedd. Så, punkt 3. Andre futurum kan brukes om en handling som kanskje har skjedd, men
som man ikke har fått bekreftet, eller som man ikke vet sikkert om har skjedd. Så altså, det er noe som gjelder nåtiden. Det gjelder ikke framtiden, men man vet ikke om det har skjedd. Det skal ha skjedd en ulykke i sentrum. Det betyr vi vet ikke, men vi tror det, fordi noen sa det, avisen skriver det, men vi vet ikke. Og når vi ikke vet, da kan vi ikke si det har skjedd. For hvis vi skriver det har skjedd en ulykke, da betyr det at vi vet at det har skjedd. Han skal ha reist. Da tror vi at han har reist, men vi er ikke sikre. Han må ha gått. Da har vi en teori om at han ikke lenger er her. Ok, så andre futurum har altså to ganske like bruksområder som handler om framtid, men om at dette skal være slutt før noe annet skjer, eller før innen et tidspunkt. Og den tredje bruken er at man ikke vet om det har skjedd, men det har kanskje skjedd. Man har ikke fått dette bekreftet. Derfor er dette en verbtid som ofte brukes i avisen, fordi avisene vil skrive nyhetene før de har fått sikkerhet, fordi de vil ut med informasjonen så raskt som mulig. Verbtid for aviser.